Leksjon 1. Måtevalg. Jeg pleier å gå for mørkere farger som svart og marineblå. De er så allsidige og klassiske. Jeg forstår helt. Mørke farger kan være så elegante og enkle å blande og matche med forskjellige antrekk. Nøyaktig! I tillegg har de en tendens til å være mer tilgivende når det gjelder flekker eller slitasje. Det er sant. Har du et favorittmerke som du liker å ha på deg? Jeg liker virkelig klær fra et merke som fokuserer på kvalitet og tidløse design. Det er et godt valg. Kvalitetsstykker kan vare i årevis og forbli i stil. Ja, jeg foretrekker å investere i færre varer av høy kvalitet i stedet for en større mengde billigere klær. Det er en smart tilnærming. Det handler om å bygge en garderobe som gjenspeiler din personlige stil. Absolutt. Jeg tror jeg skal holde øye med flere stykker i de klassiske fargene. Leksjon 2. Utendørs og tilkobling. Utendørs er det beste. Jeg tror det blir en minneverdig tid å koble deg til naturen og hverandre. Jeg er helt enig. Det er noe magisk med å være ute, omgitt av frisk luft og vakker natur. Nøyaktig. Det lar oss unnslippe kjas og mas i dagliglivet og slappe av. Ja! I tillegg kan utendørsaktiviteter være en fin måte å styrke vennskap og skape varige minner. Jeg gleder meg til turen vår. Det kommer til å bli et så fantastisk eventyr. Meg også. Å utforske nye stier og nyte naturen sammen kommer til å bli uforglemmelig. Definitivt. Jeg gleder meg til latteren, utfordringene og den fantastiske utsikten vi møter. Det handler om opplevelsen, og jeg er sikker på at vi vil ha mange historier å dele etterpå. Sikkert. La oss planlegge noen morsomme utendørsspill også. Det vil gjøre turen enda morsommere. Leksjon 3. Diskutere tall. Jeg har spesifikke tall i tankene for prosjektet vårt. La oss diskutere det videre og komme til en solid konklusjon. Høres ut som en plan. Å ha klare tall kan hjelpe oss med å ta mer informerte beslutninger fremover. Nøyaktig. Vi må sikre at målene våre er realistiske og målbare for å spore fremgangen vår effektivt. Jeg er helt enig. Det er viktig at vi justerer forventningene våre med det som er oppnåelig innenfor vår tidslinje. Ja, og jeg tror å dele det ned i mindre milepæler kan gjøre det lettere å administrere. Det er en god idé. Det kan også hjelpe oss med å feire små seire underveis, og holde oss motiverte. Absolutt. La oss legge ut tallene og bestemme det beste handlingsforløpet sammen. Jeg gleder meg til å samarbeide om dette. Det er alltid flott å brainstorme ideer med noen andre. Sikkert. Vi kommer med en solid plan som vi begge kan føle oss trygge på. Leksjon 4. Følgende tegn. Jeg forstår. Bare følg skiltene og be om hjelp hvis du trenger det. Det er den beste måten å navigere på nye steder. Nøyaktig. Det er så lett å gå seg vill, men de fleste er vennlige og villige til å hjelpe hvis du spør. Ja! Jeg har funnet ut at lokalbefolkningen ofte har de beste tipsene for å komme seg rundt og oppdage skjulte perler.
Absolutt! Det er en del av eventyret å samhandle med andre og lære av deres erfaringer. I tillegg kan det føre til noen uventede og herlige møter underveis. Jeg er helt enig. De spontane øyeblikkene blir ofte de beste minnene fra en tur. Ja! Det handler om å omfavne reisen og være åpen for nye opplevelser. Nøyaktig! Jeg føler at hver tur gir en mulighet for vekst og oppdagelse hvis vi lar det. La oss huske det når vi utforsker. Hvert øyeblikk kan være et eventyr. Leksjon 5. Pakkelys. Vurder å pakke lett. Det gjør virkelig å reise så mye enklere og morsommere. Jeg er helt enig. Når du ikke trenger å slepe rundt tunge poser, kan du fokusere på opplevelsen. Nøyaktig! I tillegg tvinger det deg til å være selektiv om hva du virkelig trenger for turen. Ja! Det er utrolig hvor frigjørende det kan være å reise med bare det viktigste. Og å være åpen for nye opplevelser kan føre til uventede opplevelser, og det er det reiser handler om. Absolutt! Noen ganger kommer de beste øyeblikkene fra spontanitet i stedet for streng planlegging. Sikkert. La oss gjøre det til et mål og omfavne det som kommer vår vei under våre reiser. Jeg elsker den ideen. Reisen er like viktig som destinasjonen, tross alt. Ja, med den tankegangen er vi sikre på å skape uforglemmelige minner. Leksjon 6. Nyter japanske retter. Likte du de japanske rettene vi spiste her om natten? Sushi, sashimi og tempura var alle så deilige. Absolutt! Sushi var utrolig fersk, og jeg elsket hvordan smakene blandet seg sammen. Ja, hvert stykke var som et lite kunstverk, og presentasjonen var like imponerende som smaken. Jeg er enig, og sashimien var så øm. Den smeltet praktisk talt i munnen min. Det er utrolig hvordan kvalitetsingredienser kan heve en rett. Nøyaktig! Og hva med tempura? Den sprø teksturen var en perfekt kontrast til de andre rettene. Tempura var herlig. Jeg setter pris på hvor lett og luftig det var, noe som gjør det enkelt å nyte uten å føle seg tung. Sikkert. Jeg tror å prøve en rekke retter er den beste måten å oppleve japansk mat på. Definitivt. Hver rett tilbyr noe unikt, og det er morsomt å dele og prøve alt sammen. Jeg er glad vi bestemte oss for å gå for en full oppslag. Det gjorde kvelden enda morsommere. Leksjon 7. Retter og matematikk. Dette er som å ha en hel masse skitne retter etter kveldsmat. Å bruke matte er som å vaske og organisere dem. Det er en smart analogi. Akkurat som med retter krever matematikk at vi bryter ned komplekse problemer i håndterbare deler. Nøyaktig. Når du står overfor en stor ligning, kan det føles overveldende akkurat som en haug med skitne retter. Ja, men når du begynner å takle en tallerken eller en del av ligningen om gangen, blir den håndterbar. Jeg opplever at det å fokusere på ett trinn om gangen hjelper til med å tømme tankene mine og gjør prosessen mindre skremmende. Absolutt.
Og i begge tilfeller tilfredsheten med etterbehandling så givende. Sikkert. Det en viss glede i å se alt rent og organisert, enten det på kjøkkenet eller i matematikk. Jeg enig. Det handler om å utvikle gode vaner som gjør prosessen jevnere i det lange løp. Ja. Kanskje vi bør bruke denne metoden også på andre områder av livene våre, som planleggingsprosjekter. Leksjon 8. Nye nøkkelkostnader. Det en lettelse. Vil det være noe ekstra gebyr for den nye nøkkelen? Jeg ikke sikker. Jeg håper ikke. Det ville være fint om de bare kunne tilby det uten ekstra avgifter. Ja, spesielt siden det å miste en nøkkel kan skje med hvem som helst. Det ville være urettferdig å pålegge ekstra kostnader. Nøyaktig. Det en del av å opprettholde god kundeservice og være forståelsesfull i disse situasjonene. Jeg enig. Hvis de tar betalt, håper jeg det rimelig og innenfor et rimelig område. Ja! En liten avgift for ulempen forståelig, men den bør ikke være overdreven. Jeg tror det viktig for bedrifter å vurdere kundenes perspektiver i disse sakene. Absolutt. Tydelig kommunikasjon om potensielle kostnader kan bidra til å unngå misforståelser. Sikkert. La oss håpe de takler det godt og holder oss informert om hva vi kan forvente. Leksjon 9. Bedårende former. Hva med denne? Den formet som en katt. Den søt. Det det virkelig. Jeg elsker hvor kreative og morsomme disse designene De bringer et smil til noens ansikt. Ja, og jeg la merke til at de også har en hundeformet en, som like søt. Det fantastisk. Det perfekt for dyreelskere. Å ha alternativer for både katter og hunder en god idé. Absolutt. Det hyggelig å se produkter som feirer våre lodne venner på en så leken måte. Jeg enig. Disse formene får vanlige gjenstander til å føle spesielle og unike, og gir karakter til ethvert rom. Ja, det handler om å innlemme morsomme elementer i hverdagen vår, og disse designene gjør nettopp det. Definitivt. Jeg tror de vil være gode gaver til venner som også kjæledyrelskere. Det et flott poeng. Det alltid hyggelig å gi noe som gjenspeiler noens interesser. Leksjon 10. Avklaring. Jeg har ryddet opp hjemme mitt nylig, og det føles fantastisk å gi slipp på ting jeg ikke lenger trenger. Det flott. Avklapping kan virkelig bidra til å skape et mer fredelig og organisert rom. Nøyaktig! Jeg skjønte ikke hvor mye jeg holdt på før jeg begynte å gå gjennom det hele. Det overraskende hvor raskt rot samler seg det ikke. En ny start kan føles så forfriskende. Ja! Jeg har lagt merke til at det å ha mindre rot gjør det lettere å fokusere på det som virkelig betyr noe i rommet mitt. Absolutt. I tillegg det befriende å gi slipp på ting som ikke lenger tjener et formål i livet ditt. Sikkert. Jeg fant til og med noen ting jeg kunne donere, noe som fikk meg til å føle meg bra med å gi tilbake. Det fantastisk. Det flott å vite at rydding også kan komme andre til gode. Ja.
Jeg tror jeg vil fortsette denne prosessen og gjøre det til en vanlig vane å holde plassen min organisert. Leksjon 11. Frisk og moderne utseende. Jeg sikter mot et friskt og moderne utseende i boarealet mitt. Det høres bra ut, ikke sant? Absolutt. Et friskt utseende kan virkelig forandre atmosfæren og få den til å føles mer innbydende. Ja! Jeg har vurdert noen nye farger og møbler for å oppnå den moderne stemningen. Det er en fantastisk idé. Brukte du noen spesifikk fargepalett i tankene for redesignet? Jeg lener meg mot nøytrale toner med farger for å holde ting livlige, men likevel sofistikerte. Det høres vakkert ut. Det er en fin måte å skape balanse og legge til personlighet til rommet ditt. Sikkert. Jeg tror at innlemmelse av planter også kan gi et forfriskende preg på den moderne estetikken. Definitivt. Grønt gir liv og varme, noe som får et rom til å føles mer dynamisk og levende. Jeg gleder meg til å se hvordan det hele går sammen. Det kommer til å bli et spennende prosjekt. Leksjon 12. Fleksibilitet i fjerntliggende områder. Fleksibilitet i avsidesliggende områder er avgjørende. Det gir meg alltid flere muligheter når jeg planlegger turer. Jeg er helt enig. Å være tilpasningsdyktig gir en morsommere opplevelse, spesielt på ukjente steder. Ja, det er viktig å ha en sikkerhetskopieringsplan, spesielt når tilgangen til ressurser kan være begrenset. Nøyaktig. Noen ganger skjer uventede ting, og å være fleksibel hjelper oss med å takle disse endringene lettere. Jeg tror det også lar oss utforske nye muligheter vi kanskje ikke hadde vurdert i utgangspunktet. Absolutt. Det kan føre til å oppdage skjulte perler, som gjør turen enda mer spesiell. Så, er det noe spesifikt i tankene dine som du vil utforske under vårt neste eventyr? Jeg er interessert i å sjekke ut noen lokale markeder eller arrangementer. De viser ofte kulturen vakkert. Det høres perfekt ut. La oss holde planene åpne, slik at vi kan tilpasse oss når vi oppdager nye ting. Leksjon 13. Viktighet i forbrukervalg. Betydningen i forbrukernes valg vokser definitivt. Det blir en nøkkelfaktor i hvordan folk handler. Jeg er helt enig. Flere forbrukere vurderer etikken bak kjøpene sine i disse dager. Ja, enten det er bærekraft, rettferdig handel eller lokale innkjøp, blir folk mer bevisste på deres innvirkning. Nøyaktig. Det er oppmuntrende å se at forbrukerne ønsker å ta informerte beslutninger i stedet for bare å gå etter det billigste alternativet. Sikkert. Dette skiftet får merkevarer til å være mer gjennomsiktige om deres praksis og produkter. Absolutt. Det er en vinn-vinn-situasjon, da det oppmuntrer til bedre praksis i bransjen generelt. Jeg tror det også fremmer en følelse av fellesskap, ettersom folk støtter lokale virksomheter og etiske merkevarer. Ja! Å vite at kjøpet ditt kommer samfunnet eller miljøet til gode, gjør at det føles mer meningsfylt. La oss håpe at denne trenden fortsetter å vokse. Det kan føre til en mer ansvarlig markedsplass. Leksjon 14. Utforske alternativer. Utforsk definitivt alle disse alternativene. Det er en så flott plan å holde mulighetene våre åpne. Jeg er helt enig. Å ha en rekke valg kan føre til mer spennende opplevelser og funn.
Ja! Det lar oss finne den beste passformen for våre behov og preferanser, noe som er så viktig. Nøyaktig. I tillegg oppfordrer det oss til å tenke utenfor boksen og være kreative med beslutningene våre. Sikkert. Jeg tror det også er gunstig å veie fordeler og ulemper ved hvert alternativ før du tar et valg. Absolutt. Å diskutere alternativene våre kan bidra til å avklare hva som er viktigst for oss i enhver situasjon. Det handler om å ta informerte beslutninger som stemmer overens med våre mål og verdier. Ja. Jeg gleder meg til å dykke dypere inn i alternativene våre og se hvor det fører oss. Meg også. La oss få mest mulig ut av denne muligheten og nyte reisen fremover. Leksjon 15. Stilig og semiformell. For anledninga, hva med noe stilig og semiformelt? Det skaper en fin balanse. Det høres perfekt ut. Det er en fin måte å se polert ut uten å være alt for formell. Nøyaktig. Et stilig antrekk kan heve atmosfæren og få alle til å føle seg spesielle. Jeg er enig. I tillegg gir det litt kreativitet i valg av stiler og tilbehør. Ja. Jeg tror en fin kjole eller skreddersydd dress ville passe vakkert til arrangementet. Absolutt. Og vi kan utfylle antrekkene våre med elegante sko og smakfulle smykker. Sikkert. Det handler om de små detaljene som kan utgjøre en stor forskjell i vårt generelle utseende. Avtalt! Jeg er spent på å se hva alle andre har på seg. Det blir morsomt å dele stiler. Ja! La oss lage en plan for å møtes på forhånd for å koordinere antrekkene våre. Leksjon 16. Nyter naturen. Du vet, jeg elsker de dagene når vi går ned til dammen og kaster steiner i vannet. Det er en så enkel glede. Det er det virkelig. Det er noe så terapeutisk med å se krusningene spre seg over overflaten. Nøyaktig! Og etter det kan vi nyte litt is mens vi nyter solen. Ja, iskrem er den perfekte godbiten for en varm dag ved vannet. Har du en favorittsmak? Jeg er en stor tilhenger av myntesjokoladebrikke. Det er forfriskende og deilig. Flott valg! Jeg pleier å gå for småkaker og fløte. Det er bare så tilfredsstillende med alle de bitene. Og så kan vi selvfølgelig avslutte dagen med en grill. Å grille utendørs er en så morsom måte å tilbringe tid sammen på. Absolutt. Det er ingenting som lukten av mat som koker på grillen mens du slapper av ute. Ja, det skaper den perfekte atmosfæren for en avslappet kveld med venner. Leksjon 17. Prioritering av trening. Hva med å prioritere trening i hverdagen? Jeg har følt fordelene førstehånds i det siste. Det høres ut som en fantastisk idé. Regelmessig trening kan virkelig øke humøret og energinivået vårt. Nøyaktig. Jeg har lagt merke til at etter en treningsøkt føler jeg meg mer fokusert og klar til å takle dagen. Jeg føler det på samme måte. Det er utrolig hvordan bare litt fysisk aktivitet kan endre tankegangen vår. Ja! I tillegg hjelper det med stressavlastning, noe som er så viktig i våre travle liv. Absolutt. Å finne tid til å trene kan være utfordrende, men det er absolutt verdt det. Hvilken type trening liker du mest? Jeg elsker å løpe i parken.
Jeg foretrekker yoga. Det holder meg fleksibel og sentrert, pluss at det føles flott å slappe av på den måten. Det høres fantastisk ut. Kanskje vi kan motivere hverandre til å være aktive og prøve nye ting sammen. Leksjon 18. Utforske en nærliggende by. Hva med å utforske en by i nærheten som vi ikke har vært i før? Det kan være et morsomt eventyr. Det høres spennende ut. Jeg elsker å oppdage nye steder, spesielt når de har unike butikker og lokale spisesteder. Nøyaktig. Det er noe spesielt med å vandre gjennom en ny by og finne skjulte perler. Ja, jeg liker også å lære om historien og kulturen til forskjellige steder vi besøker. Meg også. Det gir så mye dybde til opplevelsen. Har du noen spesifikke byer i tankene? Jeg har hørt gode ting om den bare 1 time unna. De har et nydelig marked og vakre parker. Det høres perfekt ut. Vi bør absolutt sjekke det ut. Å utforske et marked kan føre til noen deilige funn. Absolutt. La oss også ta med kameraene våre for å fange øyeblikkene og dele eventyret vårt. Flott idé! Jeg gleder meg til å se hva vi finner og lage noen fantastiske minner. Leksjon 19. Tilby hjelp. Ikke noe problem. Bare gi meg beskjed hvis du trenger ytterligere hjelp. Jeg er her for å hjelpe. Jeg setter pris på det. Det er alltid hyggelig å vite at noen er villige til å gi en hånd når det trengs. Absolutt. Noen ganger handler det bare om å ha noen å snakke med eller sprette ideer fra. Nøyaktig. Samarbeid kan føre til bedre resultater, og jeg verdsetter støtten din. Takk skal du ha. Jeg tror at teamarbeid ofte resulterer i mer kreative løsninger. Mir. Jeg er helt enig. Det er flott å ha noen å dele reisen med. Ja, og hvis du trenger hjelp med noe spesifikt, ikke nøl med å spørre. Jeg vil! Jeg gleder meg til å takle utfordringer sammen og gjøre prosessen hyggelig. Samme her, la oss få mest mulig ut av samarbeidet vårt og nyte opplevelsen. Leksjon 20. Konkurrerer om underholdning. For publikums underholdningsdollar konkurrerte ligaer kraftig om de beste spillerne for å lykkes. Det er så sant. Det er fascinerende hvor mye innsats som går for å tiltrekke seg topptalenter innen idrett. Ja, konkurransen mellom ligaer kan føre til bedre spill og mer engasjerende opplevelser for fansen. Nøyaktig. Det øker kvaliteten på spillet og holder publikum begeistret og kommer tilbake for mer. Og det handler ikke bare om spillerne, det handler også om den generelle opplevelsen, inkludert fasiliteter og underholdning. Absolutt. Lag leter stadig etter måter å forbedre fanopplevelsen på, fra spilldagsarrangementer til kampanjer. Det handler om å skape en minneverdig atmosfære som holder fansen lojale og engasjerte. Ja! Jeg tror jo mer innovative og underholdende de er, jo mer vellykkede vil de bli. Sikkert. Det er en spennende tid for sport, og jeg gleder meg til å se hvordan det utvikler seg videre. Leksjon 21. Menneskenes potensial.
Vi bør fokusere på potensialet til alle våre medarbeidere. Det er viktig for å bygge en bedre fremtid. Absolutt. Når vi investerer i enkeltpersoner og lokalsamfunn, skaper vi muligheter for at alle kan trives. Ja, å gi folk mulighet til å nå sitt fulle potensial fører til et mer innovativt og produktivt samfunn. Nøyaktig. Det handler om å gjenkjenne styrker og gi støtte for å hjelpe andre til å lykkes. Jeg tror å fremme en kultur for samarbeid og oppmuntring kan utgjøre en betydelig forskjell. Definitivt. Når folk føler seg verdsatt og støttet, er det mer sannsynlig at de bidrar positivt. Det er viktig å skape miljøer der alle har en sjanse til å skinne og dele talentene sine. Jeg kunne ikke være mer enig. Sammen kan vi danne en mer perfekt forening ved å løfte hverandre opp. Ja! La oss fokusere på initiativer som fremmer vekst og inkludering for alle. Utforske etter kjæledyr. Jeg har skapt et rom for kjæledyret mitt å utforske og leke på. Det er så viktig for deres lykke. Det er kjempebra. Jeg vedder på at kjæledyret ditt elsker det. Å ha et dedikert område gjør en enorm forskjell. Ja! Jeg har lagt merke til at de er mye mer aktive og nysgjerrige når de har plass til å streife rundt. Absolutt. Husdyr trives når de kan engasjere seg i miljøet og utforske nye ting. Jeg tror det også bidrar til å redusere kjedsomhet og holder dem mentalt stimulert. Ja, det er viktig for deres generelle velvære. Hva slags aktiviteter har du i rommet? Jeg har tatt med klatrestrukturer og leker for å holde ting interessant for dem. Det høres fantastisk ut. Jeg vil gjerne se hvordan de samhandler med alt du har satt opp. Jeg vil definitivt dele noen videoer. Det er så underholdende å se dem spille. Leksjon 23. Unngå smerte. Noen ganger er det vi med rimelighet kan gjøre for å unngå smerte vår fiasko. Det er en kompleks idé. Ja, det er en tankevekkende uttalelse. Det er interessant hvordan våre valg enten kan beskytte oss eller holde oss tilbake. Nøyaktig. Noen ganger hindrer frykt for å mislykkes oss i å ta nødvendige risikoer for vekst. Og det er viktig å erkjenne at ubehag kan føre til verdifulle leksjoner og personlig utvikling. Absolutt. Å omfavne utfordringer hjelper oss ofte med å bygge motstandskraft og styrke. Ja! Det er en balanse mellom å unngå unødvendig smerte og møte utfordringer direkte. Jeg tror det er avgjørende å reflektere over våre erfaringer og lære av dem, enten de er gode eller dårlige. Definitivt. Hver erfaring kan lære oss noe verdifullt hvis vi er åpne for det. La oss huske på det når vi står overfor nye utfordringer. Det kan hjelpe oss å vokse og utvikle oss. Leksjon 24. Sikre tidlig tilbud. Ja, det er best å sikre de tidlige flytilbudene. Planlegging fremover kan spare mye penger. Absolutt. Jeg prøver alltid å bestille billettene mine på forhånd for å unngå prisøkninger i siste øyeblikk. Nøyaktig. Det gir deg trygghet når du vet at reiseplanene dine er satt. I tillegg kan tidlig bestilling ofte gi deg flere alternativer for flyreiser og overnatting. Ja!
Det hyggelig å ha fleksibilitet i å velge den beste reiseruten som passer dine behov. Og ikke glem å sjekke ut anerkjente reisesider. De kan hjelpe deg med å finne de beste tilbudene. Sikkert. Sammenligning av forskjellige nettsteder kan føre til betydelige besparelser og bedre valg. Jeg ser alltid etter anmeldelser og rangeringer for å sikre at jeg bestiller med en pålitelig tjeneste. Det en smart tilnærming. Det viktig å gjøre research før du gjør noen forpliktelser. Leksjon 25. Reisetoalettsaker. Rett. Og hva med toalettsaker? Det alltid viktig å huske å ta med shampoo i reisestørrelse og andre nødvendigheter. Absolutt. Gjenstander i reisestørrelse sparer plass i bagasjen og praktiske for korte turer. Ja, i tillegg hjelper de deg med å unngå bryet med å sjekke inn bagasje med store gjenstander. Nøyaktig. Jeg synes også at det å pakke en liten toalettpose gjør det lettere å holde alt organisert. Det en god idé. Jeg lager vanligvis en sjekkliste for å sikre at jeg ikke glemmer noe viktig. Jeg gjør det samme. Det hjelper virkelig å ha en plan når du pakker for en tur. Sikkert. La oss sørge for at vi har alt klart før vårt neste eventyr. Ja. Å være organisert lar oss fokusere mer på å nyte våre reiser, i stedet for å bekymre oss for detaljer. Absolutt. Jeg gleder meg til å se hvor vår neste reise tar oss. Leksjon 26. Forfriskende atmosfære. Det høres forfriskende ut. Hva med en duft for å skape en romantisk atmosfære i rommet? Jeg tror en lett blomsterduft kan være perfekt. Det gir et så nydelig preg på atmosfæren. Absolutt. Noe som lavendel eller jasmin kan virkelig sette stemningen og få plassen til å føles koselig. Ja, og stearinlys med disse duftene kan skape en varm glød, noe som forbedrer den generelle opplevelsen. Jeg elsker ideen om å bruke stearinlys. Det flimrende lyset gir en følelse av intimitet som vanskelig å slå. I tillegg får det myke lyset fra stearinlys alt til å føles mer innbydende, tror du ikke? Definitivt. Og kanskje å pare den med litt myk musikk ville fullføre den romantiske innstillingen perfekt. Det et flott forslag. Musikk kan virkelig heve stemningen og gjøre kvelden uforglemmelig. Jeg gleder meg til å prøve dette. Det høres ut som en perfekt plan for en spesiell kveld sammen. Leksjon 27. Matlagingskomfort. Jeg har tenkt på hvor mye enklere matlaging kan være med de riktige verktøyene. Jeg helt enig. Det ville gjøre matlagingen mer praktisk og effektiv, spesielt i travle hverdager. Har du vurdert å investere i noen få moderne kjøkkenutstyr for å hjelpe deg med det? Ja, jeg kjøpte nylig en multikomfyr, og den har forvandlet måten jeg tilbereder måltider på. Det høres nyttig ut. Hvilke funksjoner synes du mest nyttige? Evnen til å trykkoke og sakte koke i en enhet sparer meg så mye tid og krefter. Jeg kan forestille meg. Har du en favorittoppskrift du liker å lage med den? Jeg elsker å lage solide gryteretter. De perfekte for tilberedning av måltider og smaker enda bedre dagen etter. Høres deilig ut.
Hvilke ingredienser inkluderer du vanligvis i gryteretter? Leksjon 28. Hagetips. Jeg har tenkt på hvordan jeg skal ta bedre vare på potteplantene mine i det siste. Det er en god idé. Å vanne dem en gang i uken eller når jorden er tørr er avgjørende for helsen deres. Har du noen tips for å gi nok sollys til dem? Ja, å plassere dem nær et vindu som får indirekte sollys gjør underverker for de fleste planter. Det gir mening. Hva med næringsstoffer? Hvordan sikrer du at de får i seg nok? Jeg pleier å gjødsle dem annenhver måned for å gi dem et lite løft. Har du funnet en spesifikk type gjødsel som fungerer best for deg? Organisk gjødsel er min favoritt. De er skånsomme, men effektive for å fremme vekst. Det er godt å vite. Hvor ofte sjekker du jordfuktigheten? Leksjon 29. Den summende maskinen. Jeg prøvde nylig en ny kjøkkenmaskin, og den surret høyt mens den fungerte. Det høres spennende ut. Hva slags maskin var det? Det var en høyhastighetsblender, og den snurret vanvittig mens den blandet alt sammen. Jeg kan forestille meg. Gjorde det en god jobb med ingrediensene du brukte? Jeg hadde blandet alt jevnt, men jeg ble overrasket over hvor høyt det var. Noen ganger kan de kraftige maskinene være litt støyende, men resultatene er ofte verdt det. Nøyaktig! Da den sluttet å snurre, åpnet jeg døren og gikk ut på et veldig velduftende kjøkken. Det høres herlig ut. Hva var det du som luktet så godt? Jeg forberedte en frisk fruktsmoothie. Duften av fruktene var utrolig. Leksjon 30. Fargevalg. Jeg har lett etter en ny jakke og hørt at du har den i forskjellige farger. Ja, vi har den i blått og svart, som er både klassiske og stilige alternativer. Det er flott. Tror du den ene fargen er mer allsidig enn den andre? Definitivt har svart en tendens til å gå med nesten hva som helst, noe som gjør det til et trygt valg for de fleste antrekk. Men jeg synes blått tilfører en fin farge. Det kan lyse opp et utseende. Jeg er enig. Blått kan være veldig forfriskende, spesielt i vår- og sommermånedene. Har du en personlig favoritt mellom de to? Jeg foretrekker personlig blått fordi det kompletterer hudtonen min vakkert. Interessant valg. Tror du fargen påvirker hvordan folk oppfatter deg?